standby dykare så må du trykke på assign role og så other diver. Og da kommer det opp standby diver. Ja. Ikke, hvis du liksom, hos jeg dykker, dykker 1 og du dykker 2, skal jeg være standby. Og tender rock. Ja, ja, det, det vet jeg. Jo! Ja, 4 timer. Det er sent det.